Man, ja, se for oss en scene, kanskje VG-listen, topp 20, Rådhusplassen, og få litt sånn stemning og i det hele tatt, og vi skal by på en gruppe, en duo ifra Bodø, med åndelige tekster, intelligente, åndelige tekster som blir sittende på hjernen for evig og alltid, som man kan ta med og gruble over. Er det noe liv her? Jeg hørte, er det noe liv her? Og her er deres seneste hit. Skal du bli min, må jeg drikke deg fin. Sirkus Eliassen! Thank you, Sir Yasmin.